Jeg føler press av meg i andan. Og jeg må tåse. Jeg må si noe vet ikke om. Tid unge folk som har subscribet til min kanal siste året eller 2. Kvoi, det altså tid om, altså. Det har hørt akkurat, og så du kommet her, og så hadde jeg sett en mann som sier ble svekan og ditten datten. Jeg ikke svekur, lengt fra tog, men feilar kvart 8 til annet, men omgående folk nekka. Ja, så vet jeg det her. Og mine meninger der som meningene som alle abban så du kan høtte. Så du gammaldags, en gammaldags mævur. Halt fra at jeg var smadronker, hvor jeg vaks opp og i en parti av Ridovøk som utanfor bygdena. Det tenker 20 minutter å gjenge i bygdena, det varst. Her 20 hus, bare gå mot folk rundt i her. Og mine beste viner var gamle menn, som jeg for video og prata vi, altså. Ja. Jeg har alltid haft det sånn her, men don't vel å prata med de gamle. Skilu tøymon. Så har jeg spurt hvordan det var ta, hvordan var hatta, og hvordan var det ta i tuvaks opp, hvordan var det falskjen her og ditten datten. Hvis du Bibelen sier til vi liv og sørste tøy, og nu teker spittlingen frafatle, godløse, digase. Det sier Bibelen skulle hente sørste tøy. Og som jeg vil si, jeg vet det på en av veien, som er unger og erst her og høyre med. Til det allerhelst finnes jo en føreska King James inn og tykkere hus. Mamma hadde sikkert kortan og en hittel og kurst. Jeg vil be at lese han og Jøknon, Nudja testamentet, fra Matteus og utetter, og hør meg nå. Det heldig du være rævlig, du heldig til at det kanskje du ikke klarer det, så sned ut mål. Fær inn av FKJFO, av forsøgene, nyast, hvis du scrollar nyer, så du hentløygar her, nyast og i hentløygon, noe som heter FKJ opplysning. Trust at her, jeg lyser alle kapitlene og Nye testamentet inn. Og i hessar plantingen her, det gjør det i 2016. Og helten av gamla testamentet, det har vi slagt ut den. Jeg har lagt det ut, men jeg tykker det avater til at det rett i en som jeg i gamla testamentet. Det ikke lukka vel funpåsa som nudja kjem her. Lusta etter ödlu nudja testamentet i kjøkkenon, og fylg vi. Og jeg skal si at det her, og han sa hver du erst, at du skilur alt. Kanskje akkurat det som du ivast i, men du fast møyningina, og lusta du så atter og blod vi a lusta og lesa Guds ord, så åpnast alt fyrir der til Guds ante, djevet der da, hvis du svengur etter du. Og grunden til at jeg sier til at det at Guds ord sier til at tryggvin kjemur av tog som hørst verur. Du måst høyra Guds ord, og Petrus brev, 4 Petrus brev 8, sier til at videre gyten endurfødd av Guds ord. Jeg må si det som det at du som badna døtter kom mer av alt det her pjatti her, du ikke flester av tog. Det du altså ikke, og skal du være ærlig, så varst du da vel. Det slett ikke. Angen du frelser av tog. Det frelser ikke. Det som frelser til gledebådskaperen. Det sier Romerbrevet 8:16. Paulus sier, det skammest ikke ved gledebådskapen. Til han Guds kraft til frelse. Og Paulus sier til at Jesus sendte han ikke ut til å døypa. Og han omgang døypt, for at de skulle si at de var døypt til Paulus, til at han døypa for seg. Tøyda ble døypt. Og Jesus sendte han ikke ut bare døypa, men å prætika, sier han. Og det var det som han gjør det. Det glede bådskaperen
Jesus sier av krossen om det fullgjørst. Hva måtte han vi? Jo, han kom, da Jesus skulle døypast av Johannes døypare, da sier Johannes døypare i Johannes 8:29, så i Guds lampe, som teker borstor sint heimsins. Så i Guds lampe, hvor lampe? Jødene kjente at her, tog at jødene hadde haft et tempel i 1600 år, og her skulle prestene offra lamp, og det skulle være luitalest, det skulle ikke feila, det skulle ikke plett hava, ikke ljøtt, og det skulle ikke halta, eller nekka som helst, det skulle være luitalest. Og så skulle presten offra blåi av lampen. Og God hei fyrirskipet her. Hette Guds atlan. Og hette var en skudje av noen som koma skulde. Og Hebreer brev sier til at de offrene som ble offret, de kunne ikke taka borstu sin, de kunne bare hilja og dekka, og i øyna tog, og i øyna år, inntil det skulle gjerast attur, det ble gjort øyna fra året. Den særlige offringen her, høvdspresten for inn i det aller høyligste, og offra i blåi av sottmalørsen her. Jesus døy av Golgata krosset, og han sier blå som Guds blå. Papi Jesus ikke Josef. Papi Jesu fysiska likam God fægir. Tøy var Jesu blå i hans likam Guds blå. Han kallar seg menneskesonren, og han kallar seg sonur Guds. Han menneskesonren til han var sonur Mario. Tøy han øyna okkon. Men papi hans God fægir. Men han byrja ikke ta han blå føtter, han byrja ikke ta han blå giten, han kom ur himmelen og uillet seg kjøtt, holdt, akkurat som vi tava. Og det var Guds atlan. Tøy så elska i God heimen at han gav sånn hin øyn gittna, til tess at hver som helst og tror av han skulle ikke glætast, men hava evigt værande loiv. Jeg har fortalt det før, Abbe moin, han ble frelst ut av 9 januar, så var han deknur i Ridvika kyrkju, tilfrelser ångan var deknur alt sitt loiv. Men han var frelstur. Han tok mot Jesus, han åtte Jesus. Så fikk han kreft, han var midt i altrusjonen, kreft og i brøstjonen, og i alle bøyna grindene. Og han puntest, han løy i et halvt år, og så drømte han, trodde jeg det han døye, at en mever kom til hans her og sier, halt nå ut samme gau, du nå bare trodde det etter. Og 3 dagen døye han. Og det her, man kan ikke drømme slukt. Man kan ikke drømme når man får dødja. Og han la og pointes der, og en angel etter Jesus kom og sier henne der. Ja. Det sterkt for meg. Men hikk, du måst lese og kjenne og bygge til å trygg av Guds år, så at du ute etter at til som morset mer skulle blive frelst. Det er det stått litt å høre en mann som så bærsøyen som sier sånne ting som det ikke har stått til å løyve. Det tror jeg at tykkere politikere og papetikere og de aller fleste falskene til sutt i samfunnet nekker vattnisser. Vattnisser, angan rygg, anki undsar, anki hjärsta, det støyn deg. Det angan mening, det hoksa bær det som gagna tøymen, det hoksa bær pengar og det tøymelige, det skal ha det godt her og nå. Det ikke det som løyves nøy seg om. Det det ikke. Negv til døyra bæraste at øya Jesus, øya God, den som har Jesus, han øya God feir, at øya God kjenner han, øya han. La meg fortelle det gjør han ikke, men det var jar, jeg arbeidde øyla negv vi bøyblene, og så var jeg ivre tja foreldrene til døvra, lei meg i sofena. Og jeg litt her. Og jeg føler, anker stenter her. Jeg ikke, det var ikke, men hvis du ligger omstand og anker kommer, du skal føle en nærvær. Altså, jeg kunne se akkurat hver en sted. Jeg stendte bare bønt. Vi så inn av meg. Og så leier anker håndene nere og høtte her,
og hina hånden av kjolkan her, han har gaua løte her som la. Vi følte tver hender så løs, og det drenaist kraft, akkurat som vatten, suga i åtlanda til munn, og ble styrstur innvendiga. Men det var men det som kom inn, det var akkurat som elektrisk, altså det var liv. Jeg følte det, og min innere menneske. Slukt kan man oppleva ved Jesus. Og jeg har nekvar slukar opplevingar, helt nekvar. Men higg, det bare for å gjeva der blå batonna, som vi sier førskund. Men higg, du måst bliva frelstur. Til ikkje det tøytningar myglast av tøyne loiv, at du skal få en utbyggving og være vellukkaver og en borg her, og være suksessfull businessmaver her, og øya 5 bøten, det gjør øll. Det gjør øll. Og veist du hva, tar du vært unger, så heldur du til at loivet er lengt, og det ganger sånt og alt det her. Jeg husker om det, altså, for hvert år som fer, hver det årene bliven av? Det som og jar fylte 20, og så fylte 30, og at når jeg fylte 30, blir det arbeid ordentlig nek, og at her, ta daglige loivet, ta dikasse, så genga årene bare. Og snakket vi øns med trus, eller mellom trus og fjers, så sier de, ja, boja bare gau. Det ganger bare kjautare. Og tar det blir nå fjers. Hva så? Så noen få år etter, det varst du vel. Jeg i 48, jeg ikke atter etter, altså 15 år til Antje. Hva det siste 15 årene ble ned? Og så sier jeg, 15 år, legg så 15 år trett, tar det for noe pomtrus. Ta for det så ikke endan. Jeg har arbeidt nå 20 år, 22 år. Jeg kommer for å bo i helten av min arbeidsløyve. 20 år har vi arbeidt. Jeg arbeider noen 12-15 år trett, så er de ferdig. Så stokk til løyve. Så at liv er slett ikke fire. Jeg lever fire Jesus. Det så mot, det så det som jeg kan si for meg. Men neien å få andre visser. Sørst du, så elsker jeg god høymen at han gav sånn sønnen øngittene, til dessa hver som helst du tror, og han skulle ikke glætast. Hva det glætast? Should not perish. Færast. Og hva det til i bibelskolen høpe? Glætast i helvete. Tu hever øyna sal som skal liva evigt. Tu skapt i Guds mynd, som ande, sal og likam. Likam til det som dør for grøvene. Det skal også løse opp av opprøsnerne måtene. Men salen og anden, de fer her til som de hører heima, til den herre som tog tant. Jeg har hørt søver om det, godleis folk til de dodja, at de rastløslien, de uila og de suttja, djevelen og alt mulig uttøy at de dodja. Men så vet de frelst folk til de dodja. Eller tar det og tar deanar, trutja deanar ta tøyna til dodja, at Guds ande inne, og folk merkja det kan her, og sånn akka. Sjukrasistene kommer inn, der som en mever, som å dodja, en gammal tryggvande mever, der størsta vi for å gråta og sånn, du der føler okkur høylagt der. Hva det? Det er Guds ande. Guds ande. Så neien av mer tann at jeg synes ikke til nek som lust som hitje etter meg nå. Ikke til, altså, jeg vil ikke gjøre nøkron. Men så hukser jeg om det, ja, bruker nå høvet til å pøyke av Jesus. Og det det som jeg vil gjøre. Jeg vil pøyke der av Jesus Krist. Han som hamsens frelsare,
Han som tun øynaste frelsare, tun øynaste bjarging. Ongen annar kan bjarga der. Du kan ikke bjarga der sjálvun. Du hever en evig sval, og du ikke frelst, du tar du dorst, så færst du fortapt. Du glættast. Og det det som jeg ikke vil, og det det som Jesus ikke vil, og som Gud ikke vil, det er ikke god som han god feir. Jesus også god. Ja, så jeg vil så intrøntjande sier David. Søk Jesus. Han sier til i Matteus 6 at bensje på at det skal være lett opp for dere. Løyte ut til skulle finne. Og alt det. La meg lese det for deg. Og det altså Guds rydde, som han mener vi. Matteus 6. Ombie, og det skal være givet tikkun. Søkje, og det skulle finne. Bensje på, og tikkun skal være lett opp. Til hvert han og i ombier fær, og han i søker finner, og honom som benkar på skal det være lett opp fire. Ombie. Det stender ask i King James. Hvis jeg skriver bie, så har jeg ikke forstått der at det bøn. At det ikke bøn som det mener her. Det at jeg bie ask, and it shall be given unto you. Seek and ye shall find. Søker, ikke løyte. Du løyter ut i tøymelige. Men vi sier vi sier han egentlig søkjande. Tar det andalit. Tog jeg vil skrive søker. Han søkjande. Så du til forbøye til å løyta. Hva løyta du etter? Nei, jeg mister taskene som vekk. Det ikke det. Det å søkja til andalit, til andanen. Hvordan søker du i andanen? Hvordan kan du ombia? Jo, tåsa vi god. Akalla han. Prøva. Jeg vet, når kan du prøva bie? Prøva og bi. God høyre det. Han gjer. Og hvis du føler det så løs at ut her sjálvun at nøy mot hjerte dett og kaldt, men jeg gjerne vilja, men du varst, bi god næsta vitte, bi han byrja at virka et versk ut der. Prøv det. Bi god leggja en langsel nir ute. Bi god møta der. Så egentlig det så at ånden kan komme til Jesus utan fægeren drever han. Jesus sier til Johannes, ånden kan komme til moin utan fægeren drever han. Fægeren må dreie okkon. Vi sunnen anda. Han kallar og drever til Jesus. Og da du kommer til Jesus, så fører han til god fæger. Jesus sier, veveren sannløyden løyve, ånden mæver kan komme Ongen mæver kjemur fægir nun, utan vi mer. Så sier du, hvor sier du hvor ikke til? Du føreska King James ikke å snakkjemalle, hun høylav. Det som kjemur her til, nå det kommet til, nok så nær. Han kommet til huset, til bilen, men hvordan nær han kommet hvis han kommet bilen noen? Så han kommet opp iver inn så nærster, så samband. Det det som du skal komme fægir noen. Vi Jesus i jøgnen han. Ja. Så hette det som jeg ikke sier der, jeg kunne tåse og alt mulig annet, og gjøre det lengt og sånt, men det visste jeg at det nytter han ikke. Det ble for langt, det ble for lengt, og jeg kan noen frelse, men det som jeg vil si der, det du finner ikke til rødt og bøyblene, og i postkassan, når helt av fargen, helt. Sånn helt, vi har ikke finnet enn, og vi har prentet om 8 eller 2 år til sånn helt av fargen. Det har vi løsene bor ut i hvert hus
og i Førjun. Sånn helt. Andre utgave av Først King James, og synte rensa, synte finstidla, polera og ja, polera. Men ja, men som hun sier der, du kanst høyre henne, Først King James, inn i heimasyn kommer, FKJ, forsøyni her, under hentløyngar, FKJ opplisen. Og så kanst du hitja etter teksten under mejan, annars ligger også en PDF-for av Først King James inn i FKJ-FO. Han finner det også en forsøyni under hentløyngar, eller under PDF-slauer, første utgave 2015. Øyder til. Herre Jesus, jeg vil be deg for hver en tog som lustar, at du, Herre Jesus, nester vi kommande, at du kallar vi kommande, til at jeg vil bare pågå til, til kunne si om meg, halte om meg, og gitt om meg, og likve om meg, alt hva jeg vilja, teg om til, men mot liv du kjenner, du vorst, livet for te, og livet for jeg, voiseøren, pøykeøren, og te. Og jeg har sagt hva hver sier hvert, så øye jeg te. Te, void og te vorst tu. Halleluja. Jeg ber om at jeg ser unge som har subscribet seg øyne av unge søsne, jeg ber om at du måste møte dem. Du vorst meg 2003, at det kommer tver vetkingar i Førjun og en tukkjem natter. Særlig her ut fra Skalafjøren. Den fyrre var grunn, men den søttene var djup og djøknen grupande, og mennesker kommer renna til krossen. Halleluja. Ja. Halleluja. Ja. Så takk til mot Jesus, til engrar ånden som gjør det her. Ånden hever engrat her at tidsi mot Jesus. Eller livet løyve sammen vi hånden. Sjalt om det kostar, og til strave, og til det er ikke til lattast av løyve. Til smalt poster, og til en tronk, til en mjavur vevur, og en smelur vevur, mjavur. Men heimeren til brøyt poster og en brøye vevur. Han fører til undergangs. Til i helvete. Men kom nu, fylk Jesus. Og akkall hans her navn, byrja og bi. Jeg ber til Jesus og et holdt og han ble frelstur. Jeg ber han så inntrånkjande, hvert og øynast åtkvald om å frelsa meg. Og jeg leser i Bibelen. Hun la av kottan, jeg var jo frelstur, men jeg ville ikke bli frelstur. Og ber til Jesus som har frelsa meg. Og han gjør det. Han gjør det. Og på en så sterkan og inngrupande måte, det var øyne for som verlig frelstur, han veit det. Hjersta sier det. Du en ante sier det. Som det stender i Romerbrevet 8, 14 eller 16 her løy, at sjálvur anden vittnar vi ande okkara at vi Guds barn. Ja. Og vi som Jesus her, vi som har hans her anda, vi vita til at vi tar av et liv. Det er ikke noe som vi vevna. Vi vita det. Første Johannes brev 5:13 sier, hese ting har vi skriva tikkun som tryggva av navn Guds sonar, tid med a vita, tid heva evigt liv, og tid med a tryggva av navn Guds sonar. Guds ord sier okkur det, vi som hans her, vi heva evigt liv. Så det er ikke, jeg vevner ikke det at jeg heva evigt liv. Jeg heva det. Og det er øyla viktig at kjenne Guds ord, lære seg Guds ord, til så hever tryggven at standa av. God vil give okkur sitt ord, dette er Jesu Kristi testamentet. Dette er det som Jesus gjevur synon, og testamentet er et viljabrev som du skriver av en dorst. Jesus hever tala og tar å skriva nyer, så hever han haft apostlar her som har skriva nyer fra hans anda,
i fyrstu öld, og hette så sauna saman, og hette Nutja testamentet. Nutja testamentet vår Herre og Frelsar Jesu Krist. Hette hansara år, hansara viljabrev, hansara testamentet. Hette det som God hever å si okkon, hva han vil okkon, og hva han vil giv okkon. Og som vi sier der, la meg si der nå, at du kan ikke frelsa deg sjálvan. Anke menneske kan hjelpa deg. Det er bare Jesus som kan hjelpa deg. Og Jesus frelser til ikke tjøkken en prest, eller en godsmann. Godsmannen kan løye det til Jesus, men du er ikke frelst før du øye Jesus. Du måst øye Jesus, og øye du han, så varst du da. Og så sast du at der, det er ikke å takke feil av. Det stender her i 1. Johannes 5:20. Han som tror av Guds son, nei, jeg leser feil. 12 er det. Han og hever sonen, hever liv. Og han og hever ikke Guds son, hever ikke liv. Og til liv her merker, altså i neste verset stender, at jeg må vite at det er evet liv. Så til liv her, det er Guds liv. Det er evige livet. Ja, man føler det. Man føler det. Jeg var frafallen i 6 år. Jeg var kaldur og deigur innvendiga. Men da jeg så ivergav meg og bøygde meg og råpa ifra min innaste hjerte av Jesus og en stovgulve, da kom nekka ned i luftene, og det var akkurat som en stavur knallar ned i gulvet. Jeg hørte brek, akkurat som tre knallar ned i gulvet, og så kom Guds dård og fyllt i alle stovene, og alt luste. Jeg sa det, det var svart og dett, alt var bare tungt og svart og dett. Knappt jeg lust i alt. Og ikke det vaska, det var akkurat som det var. Men Guds nærvær var kommet atter. Ja. Så at det er bare det som jeg vil si der. Jeg vil si der til at du måst bli frelstur. Og når folk sier at det er noe bedre, du er bedre, du går frigjør, du gleder og alt det til. Jeg har alltid til, man har ikke bjøa folk til Jesus på den måten. Jeg vil si at du måst bli frelstur. Du måst. Det er det eneste måste. It's a must. Totalt. Du måst være frelstur. Gjerninger apostlarna 4:12. Og heldur er det frelsa i nokren øron. Det er ikke frelsa i nokren øron, utan Jesus Kristi. Tog at det er ikke annan navn under himne, givet mittel manna, hver vi vid må være frelster, whereby we must be saved. You must be saved. Det er ikke oppe til diskusjon, det er ikke bare et forslag, det er ikke bare bedre fyrt det, og det var det bedre lov og alt det. Nei, det er det eneste som er nøyot. Det er det eneste som er nøyot. Det er all nøyot at du teker med til Jesus og først han som du frelsere. Gjør det. Gjør det. Søk han. Setter deg fyrir jeg søker han. Søker du, så finner du. Jesus sier det. Benk jo på. Hver benker man på? Og Guds rydde. Konga dømme Guds. Man benker på. Tar man byer. Akkallar han. Knappelig så åpnast. Og så kommer han. Men til at hesten her kunne standa vid min li og lette hånd av meg så sånn her. Jeg bygger hver morgen herre gjør meg kraft fra hattene. Gjør meg en avfytling. Jeg sier det alt høy. Og anker du kommer til å bøyne meg ta, men ofte han kommer til å leie av det noen. Du har bruk for det. Du har arbeid i øyne jeg vi årene og alt her. Daglig. Og jeg tog meg som det er inn. Det var ikke nev. Men god var det av det. Og jeg har bruk for
Kraft fra honom, varst du. Kraft fra honom. Og det har du også bruk for det. Ja, det har du bruk for det. Halleluja. Takk om at Jesus i det. Herren sikten til tess. Amen.